må hår. Ja, nei, kødder da, hvis jeg tar den. Jeg går vel til meg. En, to, tre, fyr. Dette er en lærervise som du må få høre. Læreren i klassen og det de har å gjøre. Sykler til og losjer. Alle blir du skuffet da som lærere i klassen og det de har å gjøre. Den ene heter Lars og han vil matematikere. Om ektebrøk og uekte, for det må dere lære. Da jeg tar og trekker fra, det blir veldig avgjørende. Ektebrøk og uekte, for det må dere lære. Ei en fine pakker, det aller viktigste faget. Og bøyde verb og setninger blir født i hennes mage. Kan du lese skrive da? Blir fremtiden veldig bra, og bøyde verb og setninger blir født i hennes mage. De fineste er veldig flott og svørende til søren. Bare de går med på at elevene lever. Vi er der i klassen vår, som består til neste år. Og vi gir oss veldig lyst til å være med til mer. Hva synes du?